Minnes du hesesøylene? Nu ska det äta. Hvers skatten fikk hetta at veksa? Och här liva hesa plantorna så ja. Og minnes du lyfte? Här ska vi göra soppa för näringsfond. Arna väl lite med i sommar. Lyfte helt ikke. Sopan kom nok ikke, nei. Verskattlanden til fråskaparsetsen vi heima gjør det drøyvus noen og akvarium noen helt i nekra måneder. Vi hadde trobelager vi onkel pumpar brottna og så døy nekre fiskar, og de fiskar dodja så ble vatten eika skite. Så Jon Kragesten valgte jo var å gjøre sitt egna akvariums drøyvhus og arbeidsplassen og skolan vi Løkmannabreit, som parster av endalio master rikjerne han skriver i fråskaparsetsen. Gjør så vel. Ja, det börjar vi just ner. Det fåer. Og det kommer man så oi. Det velkjent for man fårar et ellebruk. Og det som kommer ut av det hinne enda, det er så først. Jøklen her rører her. Nyer til det her vakstra øke som her. Ongen mold, einan skrus og vatten. Nu är det så salt här det är kanske akkurat hästa för några fan då så gärna men här är samma så några plantor som så har länge rötter ner i vattnet. Handan verskattlanda ligger et personligt innskje meira borartigne. Hvis man har så kunna just först lägga att höj över en sammanhängning mellan alla där kan ska sälja smålt framlästa och drivhus så tycker vi att vi hade kunna bättre och mät veitingar trygt nekmaira. Hvor helt du ikke til komme? Hvor er ikke video av, så å si, av alle bruk nå? Ja, jeg vet ikke, de har jo sitt store projekt vi har fått her køyra som skal køyra. Og det er jo suksess, det kan man ikke annars si. Og når man har suksess, så holder man fast i henne. Men vi bor i et realar noen at gagn ut av bostekastet, kunne vi begynne her heima. 25 fermetrar, djeva nå mykje av fiske og grønnmete til 4 folk. Og det som nemmest å få oss vid, det kål og salat og annet. Men vi tar så finnes fædre en agurskplante som så växer rymlig vel. Hendan her var så lojt til 2 veker siden. Rabarber växer øyelig kjøtt i her, og her så selleri og ingefær, det växer øyelig vel i her. Og du hever hesta nekra ferier? Jeg har hesta en affærferien her, ja. Hette tilapia. Og det er faktisk det slag av fiske som blir mest brukt til matvører fremmest i fiskehandling. Hetta akvariumsdrivhuset er ikke einans djevande så smattliga. Det er eisen djevande for lærdommen. Så tar av nærmengene har så fyllt vi fra at fiskene var helt smager, og til at fra andre planter var og så hadde fyllt vi men det vokser. Og djevande for rymlighetene. Med annet, den ene fiskeren som ikke vekser, man ser at en fisker han er så mye støtt som han vil bygge av, men helt store, så sier man at akkurat en nærmere som menner så vel, og så vi det er nok stuttelig, men til det at så økosystem hever alt spektret fra løyven.